Husker du kassen med tropiske frø og junglen som var vokst opp rundt mumihuset? Da husker du sikkert de kjøttetende plantene også. De som nesten rev halen av mumipappa. Det eneste som holdt de kjøttetende plantene i ro var musikk. Men ingen kan spille evig. Limerick, hvorfor holdt du opp å spille? Nå kommer de bare til å gå til angrep på oss igjen. En gang ville jeg blitt nødt til å stoppe likevel, men se på dem nå. Jeg tror sannelig musikken du spilte kan ha gjort dem tamme, Limerick. Vær forsiktig, herre Mul. Ta det med ro. Herre Mul, pass deg! Jeg visste det! Det er visst ikke helt tamme likevel, Mumrik! Pappa, vi må finne noe tungt som vi kan sette på kjellerlemmen. Ja, det har du rett i. Hvorfor må dere det? Snusmumrikken prøver å lokke med seg de kjøttetende plantene ned i kjelleren igjen. Aha, der har vi dem alt. Jeg syns litt synd på dem, jeg. Men hvis vi hadde sluppet dem ut, ville de spist oss opp, Mumrik. Tenk på det! Jeg kan ikke si jeg liker å ha kjøttetende planter like under kjøkkengulvet mitt. Du får passe på at du alltid har en kjele med kokende vann stående i beredskap. Ja, nå er Mummi og de andre ute og leker Tarzan. Fint. Det er sikkert moro for dem å ha en ekte jungel å leke i. Men jeg lurer på om det egentlig var så lurt å plante de frøene. Jeg er glad for at dere gjorde det. Tenk at Mumidalen plutselig er full av tropiske planter. Jeg er ikke så glad i å reise, så det er alldeles storartet at alle disse fremmede plantene har kommet hit til meg i stedet. Så tusen takk skal dere ha. Selv setter jeg pris på at det blir så mye svalere med alle de store trærne. Men de kjøttetende plantene. Tarzan elsker Jane. Hvilken lykke! Stinky er her. Stinky? Tarzan hamler opp med alle slemminger. At du gidder å leke Tarzan i en jungel som det ikke er ville dyr i. Men det vokser jo ikke dyr av frø. Det vet jeg vel, men jeg kan godt skaffe dere noen hvis dere vil. Kan du det? Hva gjør man ikke for sine venner? Det er veldig snilt av deg, Stinky. Men du trenger ikke akkurat skaffe noen dyr som er så veldig ville av seg. Et par apekatter ville passe fint. Hei, jeg vet nøyaktig hva dere trenger. Og så brød. Hva er det du skal, mamma? Å, der er du. Pappa og jeg legger oss til å sove i badehuset i natt. Jeg føler meg ikke trygg med de kjøttetende plantene i huset. Vi skal sove ute i junglen i natt. Vi har laget en kjempefin hytte. Blir det deg og snorkfrøken? Ja, og så lille My, naturligvis. Jaha,
Da blir mulen helt alene i huset i natt. Han vil overnatte her fordi det er så mange planter å undersøke, sier han. Nå er alt klart, mumimamma. Ja, kjære. Nå skal dere dra alt. Ja, se deg senere, Mull. Ja, ja, adjø så lenge. Stinky har sagt at han skal komme med noen ville dyr til junglen vår. Hvorfor da? Jeg vet ikke. Vær ikke så sikker på ham. Han putter vel bare et pinnsvin ned i soveposen din. Se, hytta vi har bygd. Åh, der har dere gjort godt arbeid. Kjempegodt i Mummidalen. Det er til og med en ekte jungel der. Håper det stemmer, for ellers spiser vi det opp. Det er sant. Sa at jeg var det. Aha. Endelig er vi fri. Ja, kjære. Og nå skynder vi oss til Mummidalen. Snart har jeg den fineste plantesamlingen i hele verden. Og så blir jeg berømt. Åh, jeg er en lykkelig hemul. Åh, en ny blomst. Det var jo bare et dyr. Se, Mummi, der er jo apekattene som Stinky lovet oss. Ved min hale. Tenk at den luringen har holdt ord for en gang skyld. Så søte de er. Nå føler jeg meg virkelig som Tarzan. Hørte du det? Ja. Det høres ut som om Stinky har tatt med seg noen virkelig ville dyr også. Jeg er redd, Mummi. Se, det ligner jo akkurat på jungelen hjemme. Den er bare litt mindre. Da snakket han altså sant? Ja, og nå kjenner jeg lukten av mummitroll. Vær forsiktig, kjære. Husk, du er litt ute av trening. Så fryktelig! Så du noe? Du kan ta det helt med ro. Det er ingen ville dyr der ute. Er du sikker? Mummi! Vi er i fare! My? To store tigre er på jakt etter dere og vil spise dere opp. Tigre? La oss løpe tilbake til mummihuset. For sent, de er der hvert øyeblikk. Da løper vi til badehuset. Skal vi spise opp han der? Men du vet at hemuler ikke er bra for magen din, kjære. Hvor kan mummitrollen ha gjort av seg? Hæ? Jeg er botaniker, ikke zoolog. Pappa! Pappa, hjelp! Pappa!
Mummi, hva er det som har hendt? To store tigre er på vei hit for å spise oss opp. Var det tigre du sa? Ja, det er sikkert Stinky som har lokket dem med seg hit i Mummidalen. Den skurken! De kan være her hvert øyeblikk. Vel, jeg vet hva vi skal gjøre. Mummi, gå og hent den aller største stenen du kan finne. Ja. Det er denne veien. Er denne stor nok? Ja, den er utmerket. Og nå, inn i badehuset med dere. Men fort! Å spise dem opp? Selvsagt har jeg det. De sitter sikkert og skjelver av skrekk i det lille huset der. Er det ikke mistenkelig stille? Jeg liker ikke dette her. Pizzaen, de er nok bare helt stive av skrekk. Hva gjør den stenen der, tro? Elskede! Pappa, det gikk! Selvfølgelig gjorde det det, min sønn. Min mann drukner. Så fryktelig. Mummipappa, redd den fort. Men den hadde jo tenkt å spise oss opp. Jeg tror ikke den kommer til å prøve det igjen. Vel, vi får gjøre det da. Klar? Ja. Tenk at en tiger kan være så tung. Hvordan skal vi få den opp av vannet? Her, prøv å få dette tauet rundt den, så kan vi trekke den opp. Takk, kjære. Søta. Hvordan er det med deg, kjære? Hva var det som hendte? Mummitrollene reddet deg fra å drukne. Hva? Så pinlig. De ligger inne i huset der og sover, i tilfelle du fremdeles skulle ha lyst til å spise dem opp. Jeg har visst helt mistet matlysten. Kommer du over hit til meg, da? Klart det. Nå kommer jeg. Hva er det, elskede? Jeg vet ikke hvordan jeg skal hoppe. Jeg må ha sittet for lenge i bur. Ja, da får du vel heller svømme over, da? Ja. Kom og se! Tigrene drar sin vei. Så fint at han klarte seg. Jeg tror ikke vi behøver å være redd for at de skal komme og spise oss opp igjen. Da er det vel bare for oss å hoppe ut i og svømme i land, da, hva? Ja, først mann uti. Jeg vil hoppe først! Nei, Mummi, ikke gjør det! Mummi, vær forsiktig, se bak deg! Å, krokodiller! Svøm til trappen bak badehuset, fort! Vet ikke. Men det store spørsmålet nå er hvordan vi skal komme oss vekk herfra. La oss håpe at det snart kommer en båt forbi.
Vi må nok regne med å oppholde oss her en 3-4 dager. Kanskje så mye som en uke, hvis vi er riktig uheldige. En uke? Da kommer jo ikke folk til å finne noe annet enn de hvite benrestene etter oss her da jo. Men hva kan vi gjøre? Det er ikke ofte det kommer båter forbi her. God morgen. Mumrik, hva gjør du her? Jeg hadde tenkt å dra ut og fiske, men så ombestemte jeg meg, skjønte at jeg ville få noe ekkelt på kroken i dag. Hjelp! Kom og hjelp meg, en eller annen! Hjelp! Det er emulen. Tenk om tigrene har oppdaget ham. Du ble så sint for da. Jeg sa jo bare at du ikke fikk spise opp plantene mine. Hjelp! Hjelp! Han har alltid vært en stor kløne. Er det ikke noe vi kan gjøre? Nei. Herre Mul, er alt i orden? Ja, jeg tror faktisk det. Men hva med han der? Hva gjør man når man har et neshorn som sitter bomfast i ens veranda? Sagerløs skulle jeg tro, men man bør nok være ganske forsiktig. Det har du rett i. Lille flikke stinke, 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 dinke, lille flikke stinke, tre-ta-ta-ta-ta. Oh. Ja, så er det Tarzan! Bare innrøm at det er du som har tatt med alle dyrene til Mummidalen. Så klart! Det var jo det dere ville, og nå er dere virkelig skikkelig jungle, Eva. Ja, jeg vet han ikke, for det er blitt nok så tamme etter hvert. Hva er det du sier? Takk, lille venn. De er virkelig fine kjæledyr, altså. Er de ikke søte, Stinky? Hei! Hvor er du, slange? Kom hit! Tigeren og neshorn har gått bort og blitt venner med Mumifamilien. Og nå lurer jeg bare på, blir du neste? Langt ifra. Jeg kommer hit med Mumitroll og Snorkfrøken i kveld. Jeg vil ikke at du spiser dem, men det er fint om du biter av dem halen. Skal bli. Nå er det ikke langt igjen. Jeg tipper dere vil gjøre store øyne når dere får se den, altså. Det høres nesten helt utrolig ut. Det er sant. Vannliljen er så stor at dere vil kunne sitte i den begge to. Så fantastisk. Det har nok vært mange forskjellige frø i den kassen. Jeg tipper noen av dem har blitt ført hit med vinden, siden dere ikke har vært her og sådd dem selv. Hvor er denne vannliljen da? Er du utålmodig? Ja, nå skal vi se. Der er den! Åh. Så vakker den er! Der ser dere! Jeg håper dere forstår nå at jeg faktisk er en ærlig fyr som man kan stole på. Det er den vakreste vannliljen jeg har sett i mitt liv. Romantisk det er å sitte ombord i en vannliljebåt. Ved min hale. Dette landskapet er vist blitt forvandlet til en ordentlig sumpmyr. Du, Stinky? Stinky! Hvor ble det han? Jeg kan ikke se ham noe sted. Nei, men denne vannliljen driver jo av sted. Og nå begynner det å bli mørkt også. Åh! Padle for livet! Hvor da? Jeg vet ikke. Og der er havet. Men der er jo noe stille. Se, Snorkfrøken. En båt! Vi får håpe krokodillene ikke ser oss. Vi må ombord i den båten. Ah!
der, ja. Kom ut, snart, frøken. Jeg tror vi kan klare det. Vent! Mumitroll og snorkfrøken svømte alt de orket. De hadde et lite forsprang til kjempeslangen, og båten kom nærmere og nærmere. Kanskje de ville klare det? Men hva var det egentlig for slags båt? Og hvorfor kom den hit til Mumidalen?